Stjernen i en god flyt før hjemmekampen mot Rosenborg i går kveld, og mange hadde nok også trodd på nye poeng I Stjernehallen før kampstart. Men det var en mann stjernen måtte stoppe, og det var Ilja Dubkov. I den første perioden kommer den første skåringen. Inge Stokvik finner Dubkov foran kassa. Han finter ut Grotnes, og Rosenborg I føringen. 7 minutter senere samme radarpar igjen på farten. Stokvik finner igjen Dubkov foran mål. Han finter motsatt vei fra forrige gang, og nok en gang blir stjernekeeperen lurt. Rosenborg går til pause med 2-0. Ingen skåringer I midtperioden, men 5 minutter ut I den tredje perioden skal stjernen igjen bli straffet av Ilja Dubkov. Denne gangen William Strøm nest sist på pucken. Skåringen blir også kampens siste. Stjernen taper 3-0 mot Rosenborg. Nei, resultatet sier vel det meste. Det var ikke bra. Følte ikke at vi fikk noe spesielt trykk på foran deres keeper, og hjemover så renner alt inn, og da vi var ikke med fra startet da, og jeg følte rett og slett at vi hang etter I hver eneste situasjon, så det for dårlig. Dere tar jo flere poeng på bortebane nå enn hjemme, si litt om det. Nei, det vanskelig å si egentlig. Det som litt, det jeg reagerer litt på, at når vi møter lag som antatt litt dårligere enn de beste lagene, så spiller vi ikke, vi ikke like skjerpet ser ut som, og det, hva det kommer av, det vet jeg ikke, men vi, mot Asker så hadde vi en veldig opptur der inne, og da, men da startet vi matchen på en helt annen måte, og I dag så synes jeg vi startet for dårlig, og det skal ikke ha noe å si om det hjemme eller bortekamper, altså hockey hockey, og vinner du hver duell, så vinner du som oftest kampen også. Ja, til lørdag skal dere jo møte Sparta, hva tror du om den kampen? Nei, det blir en kjempetøff og vanskelig kamp. Det en av topp tre lagene I Norge, så klart vi kan ikke gå ut med samme innstilling der borte, for da kommer vi til å få 10 mål I baken, tenker jeg. Så vi må være på tå hev for at vi skal kunne ha sjanse til å ta noen poeng der borte. Så må alle gutta være skjerpa, og så må vi rett og slett gå I oss selv. Og vi må bli bedre på de små detaljene og skjerpe inn på det, så skal det bli bedre.